Og det vi gjør da er at vi går i livreddende innsats. Så da får vi slange på trommel rett fra bilen. Jeg og Kenneth klær på oss, og så går vi rett i innsats for å finne folk. Med en gang vi kommer inn døra, så er det en liten gang bort, og så er det trapp opp til høyre som vi skulle opp, og da finner vi en person, en jente i den trappa, som sitter halvveis oppe i røykskiktet, og melder tilbake funnen og begynner prosessen med å få ut med en gang. Vi fikk vedkommende til å ta med hun ut, og så fortsatte vi opp trappa. Kommer opp trappa, så ser vi at røykskiktet ligger 2-3 centimeter over gulvnivå. Og jeg som går med kamera begynner å se i kamera så fort jeg får det dogfritt, og ser da at der pulser flammen ut i taket fra rom innerst i gangen på venstre hånd. Så jeg gir beskjed til Kenneth om å begynne å slokke innover. Han gjør det og begynner å slokke innover, og da begynner vi å bevege oss videre og kjenner at det er voldsom varme. Og vi får overtenning over huet som slår ned bak i ryggen på oss. Så vi trekker litt tilbake igjen, prøver å slokke litt til, og så prøver jeg å legge meg ned på gulvet. For jeg vil fram til den døra som er andre dør på høyre hånd. Vi finner første dør veldig fort. Men det er mye skrot og sånt der, så vi må liksom rydde unna litt flasker og sånne ting. Legger meg ned på gulvet og begynner å prøve å liksom krabbe innover, men jeg brenner meg på hjelmen og jakka, og det slår gjennom varme ganske heftig. Så vi blir rett og slett tvunget tilbake i trappa. Og for å slokke mer, sånn at vi har muligheten til å komme oss innover.